Takk, gode president. Her hjemme i Norge så er vi i en omstilling i norsk økonomi. Selv om olje og gass kommer til å være en viktig faktor for norsk økonomi i generasjoner fremover, så er det mange som har innsett at vi må ha flere bein å stå på. Vi har vært mye mer eller mindre avhengig av olje- og gassektoren. Behovet for denne omstillingen har vært kjent for flere. Høyre gikk til valg i 2013 med mål om å øke konkurransekraften for norsk industri, som en av de viktigste sakene. Fall i oljeprisen, som ingen kunne forutse, har forsterket dette behovet for omstilling. Og regjeringen har fått på plass en rekke gode tiltak, både for omstilling og øke konkurransekraft. I en liten åpen økonomi som vi i Norge er, så er vi helt avhengig av globale spilleregler på det handelspolitiske området. Og vi trenger et velfungerende marked for internasjonal handel. Den lave oljeprisen er krevende for mange selskap, og konsekvensen for mange er redusert aktivitet og oppsigelser av tilsatte. Da kan det være freistende for mange, gode president, å være proteksjonistisk i en slik situasjon. Og forfordele kontrakter til egen industri synes å være løsninger for mange. Senterpartiet har tatt ordet for dette mer så en gang. Og se på Brasil for eksempel. Her stilles det nye krav til fartøy og reierlag, som gjør at norske reiere ble tvunget ut av Brasil. Brasil ønsker å forfordele til egne reierlag i Brasil. Og vi har de seneste årene vært vittne til at en rekke fartøy er sendt hjem til Norge fra Brasil og ligger nå i opplag her hjemme, grunnet slik proteksjonisme. En slik utvikling er svært negativt for Norge. Her i Norge så har vi mer tonnasje enn det vi rederne kanskje har behov for. Derfor så trenger vi tilgang til andre sine kontinentalsokler, andre sine farvatten, andre sitt gods og hamner. Og det får vi ikke med å være proteksjonistiske selv. Markedsavgang er således svært viktig for oss, og internasjonal handel er viktig. Det er det som har skapt vår velferd. Og så bare på sjømatnæringen. De produserer daglig over 30 millioner sjømatmåltid. Og denne næringen har vært mer og mer viktig for norsk økonomi. Oljeprisfallet og omstillingen vi er inne i aktualiserer behovet for bedre markedstilgang enn det vi har hatt. Store markeder som Kina og Russland er i praksis stengt for norsk sjømat. Og andre markeder, som for eksempel land fra Afrika, sliter med betalingsvilje. Nigeria er et godt døme på det. President, gode rammebetingelser for vårt næringsliv er således viktig for vekst og utvikling. Og regjeringen har fått på plass flere viktige frihandelsavtaler sammen med EFTA. Så er det slik, president, at EØS-avtalen aldri kan erstatte en frihandelsavtale, slik enkelte hevder. EØS-avtalen gir norsk industri en rekke andre konkurransefortrinn enn bare markedstilgang. Men EØS-avtalen er svært krevende for norsk sjømat når det nettopp gjelder markedstilgang. Likevel så vil jeg gi honnør til regjeringen for arbeidet de har gjort for å forbedre denne markedsavgangen for fisk og sjømat til EU. Her er det flere viktige forbedringer i avtalen som ble signert 3. mai i år. Men mye gjenstår før vi har fri markedstilgang. Og det må være et mål, selv om det er krevende forhandlinger. I behandlingen av stortingsmelding 10 som vi hadde her i Stortinget for kort tid siden, om en konkurransekraftig sjømatindustri, så var det et samlet storting som sa at det var et mål med full markedsavgang for fisk til EU. Og da lyt vi kanskje prioritere for å nå dette målet. Norsk næringsliv vekst i aktiviteter på områder innen maritim næring, reiseliv, finansielle tjenester, luftfart, skog- og treforedlingsindustri, telekommunikasjon og konsulenttjenester. Disse sektorene er helt avhengige av EØS-avtalen. En frihandelsavtale med EU til erstatning for EØS-avtalen er heller inga løsning. Derfor bør også sjømatnæringen sitt behov for markedstilgang i EU dekkes inn under EØS-avtalen, og ikke bare kortsiktige kvoter. Så jeg er helt enig med Svein Roald Hansen, som tar til ordet fra Arbeiderpartiet, som tok til ordet for at regjeringen må være mer kreativ. Og jeg mener at vi kanskje, selv om det står i EØS-avtalen, at vi ikke skal koble fisk og landbruk, så mener jeg at regjeringen gjerne må tenke nytt her i den retningen her. Og jeg mener at også Norge har store konkurransefortrinn i EU, med mye av det vi produserer innen norsk landbruk. Kvalitetsprodukt for norsk landbruk kan gi oss gode eksportmuligheter dersom vi er villige til å utnytte de konkurransefortrinn norsk landbruk har. Og vi har mange svært gode konkurransefortrinn. Se bare på naturen vår, på bærekraftig landbruk og jordbruk. Vi har eventyrlige muligheter til Europas store matfat. Jeg mener vi var villige til å vurdere og gi noe for å få noe igjen. Dette til det beste for landet, folket, velferden, som skal sikres for fremtiden. Takk.